I denne oppgaven skal vi se nærmere på tekstbehandleren Microsoft Word. Veldig mange forbinder jo digital kompetanse med kanskje spesielt denne programvaren. Microsoft Word er verdens mest brukte tekstbehandler, men det finnes også mange andre alternativer. Innenfor Microsoft Word så finnes det mange forskjellige versjoner. Du har nettversjonen, du har Mac-versjonen, du har iPad, du har smarttelefonversjonen. Men i denne oppgaven så kommer jeg til å løse oppgaven i det som kalles for skrivebordsversjonen, altså PC-versjonen av Word. Og hvis du bruker noen av disse andre plattformene, så kan mine videoer se noe annerledes ut enn dine, fordi at du har et annet brukergrensesnitt for hvis du for eksempel bruker Mac. Men jeg håper at du skal kunne bruke PC-videoene til å løse oppgaven i alle de andre plattformene. Så skal vi learning by doing i denne oppgaven. Du får mange, mange ting du skal prøve ut. Hvis du kan det fra før, så kan du bare føre det inn i Word-dokumentet ditt. Hvis du ikke kan det fra før, så er jo videoene der for å støtte deg i prosessen. Som du ser på skjermen nå, så er det alle disse komponentene som skal inn i ditt Word-dokument, som skal leveres til slutt som et Word-dokument med navnet ditt inn i Canvas. Så er det sånn at de fleste av disse punktene du ser på siden av meg her nå, de skal ha egen overskriftsnummer. Det finnes noen unntak, se selve oppgaveteksten. På de neste sidene så får du drypp for drypp av de forskjellige delene av oppgavene, både beskrevet og også vist med video. Helt til slutt så skal du sette inn en innholdsfortegnelse, og den er jo egentlig på side 2, men jeg anbefaler å gjøre det som noe av det siste du gjør, slik at alle innholdskomponentene er på plass før du lager innholdsfortegnelsen. Og det absolutt siste du skal gjøre, det er at du skal universell utforme dette Word-dokumentet, slik at det er tilgjengelig for alle. Så da ønsker jeg deg lykke til. Trenger du hjelp, så har du veiledning å støtte deg på.